Hei, dere. I denne videoen skal jeg snakke om hvordan det er å være en YouTuber. Og jeg har satt sånne anførselstegn for det vi gjør ofte sånn. Youtuber. Det er fordi det er på en måte et slags nytt uh, ord, nytt begrep. Uh, det er det vi bruker for de som driver med YouTube, da, og som har kanaler som gjerne er litt store og har mange følgere og sånn. Så jeg vil jo nå kalle meg en YouTuber. Men det var jo ikke sånn jeg egentlig hadde planlagt. Jeg startet jo kanalen min i januar 2017. For dere som har fulgt meg hele veien, så vet dere det. Og målet med de videoene var jo egentlig ikke nødvendigvis at jeg skulle bli en YouTuber. Men det var at jeg gjerne ville spre kunnskapen min og hjelpe flere mennesker. Istedenfor bare de studentene jeg hadde. Og så var det jo sånn at jeg fikk de samme spørsmålene igjen og igjen. Og da tenkte jeg, istedenfor at jeg skal forklare hver gang samme ting hver gang, så kan det være fint med video, fordi da kan dere se videoen igjen og igjen. Og så kan dere heller spørre da hvis dere fortsatt ikke forstår. Og nå i april 2021 så har jeg kommet opp på 79 000 følgere. Det er jo veldig mange mennesker. Det er litt sånn Jeg forstår vel egentlig ikke helt hvor mange mennesker det er, men jeg forstår at det er mange. Snart kommer vi nok til 80.000, håper jeg. Og kanskje i løpet av 2021 så er jeg oppe på 100.000 mennesker. Det hadde vært gøy om jeg fikk til det. Mitt mål er jo at alle dere som lærer norsk, skal komme opp på et enda bedre nivå i norsk enn før dere startet å se på min YouTube-kanal. Så jeg ønsker å hjelpe dere alle til å bli bedre i norsk. Om du er på A1 og begynner å lære norsk, eller om du er på C1-nivå, så tenker jeg at jeg har lyst til å hjelpe alle uansett. Så det er mitt mål. Og noen sier Ja, Carense, hadde du mye kunnskap om videoer og YouTube og hvordan du skal redigere og sånne ting da du startet? Eh, svaret er nei. Jeg er lærer først og fremst. Jeg er ikke en eh, Hva skal jeg si en person som driver med videolaging. Så formatet mitt her, det kjenner dere. Det er bare sånn som dette her. Det er meg, det er enkle ark. Og så tenker jeg at det jeg er profesjonell på, er innholdet. Altså det jeg formidler, det jeg lærer dere, det kan jeg. Akkurat video og sånn er jeg ikke så proff på. Men jeg har blitt litt mer proff nå etter hvert. Uh, nå har jeg jo et ordentlig kamera, ordentlig mikrofon og sånn lys som man må ha. Men det var ikke sånn jeg starta. Så jeg har utviklet dette her sakte, men sikkert. Men formatet mitt, sånn som dere ser det, det vil jeg holde på. Uh, jeg er ikke så interessert i å lære meg sånn redigering av video. Jeg har heller ikke tid til å uh, drive med det. Klipp og sette sammen og lage veldig sånn fancy videoer. Jeg ønsker heller å være produktiv og få mange videoer ut til dere istedenfor at jeg skal sitte med én og én video og bruke masse tid på det. Så jeg har øh, aldri øh, klippet en video. Liksom satt sammen og klippet bort noe og sånn. Jeg går rett på, og så snakker jeg om det jeg skal snakke om, basert på de lappene jeg har skrevet, eller det. Tema jeg skal om. og så hvis jeg av og til gjør sånne store feil da, så lager jeg bare videoen på nytt. Og Noen kan si ja men Karense det er jo veldig tungvint det er jo stor jobb, men det gjør at jeg eh, blir mer sånn effektiv? Fordi jeg tenker ok, jeg skal ikke gjøre feil i denne videoen, jeg vil bare lage den og publisere den. Derfor så er det ikke ofte at jeg lager videoer på nytt. Um, og Når det gjelder teknisk kunnskap om hvordan jeg skal liksom publisere videoer, og sånn, så hadde jeg ikke så veldig mye kunnskap før. Um, jeg har ikke så veldig mye mer kunnskap nå. <laughs> jeg bruker samme programmet på Macen min. Jeg bruker enkeltutstyr. Og det er rett og slett fordi jeg ønsker å være produktiv. Og jeg ønsker da å uh, gi dere masse ny kunnskap og ikke bruke tid på å redigere videoer. Da tror jeg at jeg hadde stoppet for lenge siden. Hvis jeg skulle sitte og klippe og lime og lage videoene veldig fancy, så hadde nok ikke denne kanalen eh, blitt så stor. Jeg hadde nok stoppet for lenge siden. Um, her på YouTube da, så er det jo sånn at jeg, jeg blir kjent med mange av dere. Mange av dere har jo fulgt meg lenge, så jeg kjenner igjen navnene når dere kommenterer. og sånn. Og det setter jeg jo veldig pris på. Det er utrolig hyggelig. Jeg får både ris og ros. Altså, Ris betyr da negative kommentarer. Jeg får ikke så mange av de, men det kommer jo av og til. Og det tenker jeg at sånn er det. Um, alt kan ikke bare være uh, hyggelig hele tiden. Av og til er det noen som ikke er enig med meg, eller kritiserer noe av det jeg sier. Og det tenker jeg ja, det må jeg ta innover meg. Og så uh, får jeg velge hvor dypt jeg går inn i det. ikke sant? Det er ikke sånn at jeg bli deprimert eller kjempelei meg på grunn av kommentarer. Vi sier at vi må, lære også, vi må lære å børste det av oss. Sånn at hvis det er noen sånne nettroll som skriver noe stygt, så lar jeg ikke det gå veldig inn på meg. Jeg tenker ja ja, de har kanskje ikke så mye å gjøre. <laughs> Men jeg får jo mye ros. Jeg får veldig mange hyggelige kommentarer fra dere, og det setter jeg veldig stor pris på. Det er jo noe som motiverer meg til å fortsette å lage disse videoene. Når jeg liksom ser at dette hjelper dere, og dere har nytte av det jeg gjør, så gjør jo det at jeg vil gjerne fortsette. Det er mange øyne Når du driver med YouTube, så er det mange øyne på det du gjør. Og mange ører på det du sier. Som mange som følger med. På godt og vondt. Altså en del følger med og sier bare Å, det er kjempebra. Så fint du lager videoer og sånn. Og så er det noen som da følger med og eh, på en måte sier Ja, hmm, var det riktig det du sa der? Ja, jeg så på den Altså, nordmenn også. Jeg så på den videoen du lagde der. Jeg er ikke helt enig med det du sa der. ikke sant? Så jeg må jo prøve å ha, siden jeg underviser i språk, at det må være mest mulig korrekt. Eh, det jeg da gjør, og det jeg sier. Men jeg er jo bare et menneske, og av og til så kan jeg si feil. Av og til kan jeg komme med informasjon som ikke var helt riktig. Og så må jeg vurdere da hvor Hvis det var en lite, bitte liten feil, så må jeg tenke OK, hvor stor var den feilen. Hvis det er en stor feil, så sletter jeg selvfølgelig videoen og lager ny. Men er det la oss si en liten kommafeil eller noe sånn veldig smått, så skriver jeg kanskje bare en kommentar selv under i kommentarfeltet. For jeg har ikke begynt å lage videoer hvor jeg legger inn sånne ting som popper opp. og sånne inne her i videoen. Det gidder jeg ikke. Jeg vil bruke tid på å formidle og det å lære bort. Så jeg kommer nok aldri til å sitte og lage veldig sånne underholdende videoer med masse sånne fancy greier. Jeg, jeg gjør det sånn som dette her. Men jeg tenker jo at det fungerer jo når jeg er kommet snart opp i 80 000 følgere. Da må jeg jo ha gjort noe riktig. Um, det, det å bli gjenkjent på gata, det er litt rart. Fortsatt litt uvant. Å bli gjenkjent på gata betyr da at noen kjenner deg igjen. Ikke bare på gata, men også på butikker eller på bussen eller forskjellige steder. Men jeg synes det er veldig hyggelig når folk kommer bort og sier 'Å, er du Karense? Er du fra YouTube?' og sånn. Det betyr for meg at det jeg driver med, har kommet ut til mange. mennesker. Om jeg så er i Oslo, eller om jeg er i Kirkenes, eller om jeg er i Stavanger, så kjenner folk mange kjenner meg igjen. Og det betyr at det jeg driver med her, kommer rundt og ut til mange. Og det er jeg glad for. Um, noen lurer på sånn Ja, kan du, får du stor inntekt fra YouTube, får du masse penger fra YouTube? Jeg er jo ikke så stor youtuber at jeg kan leve av YouTube alene. men Jeg får jo noe reklameinntekter, men det er ikke så mye penger. Men det er hyggelig å få litt for det jeg lager. Men jeg tror at om jeg så ikke hadde fått noe inntekt fra YouTube, så hadde jeg fortsatt med å gjøre dette her, fordi jeg er opptatt av å lære dere norsk, og jeg er opptatt av at innvandrere i Norge, men også de som skal komme til Norge, eller vil komme til Norge, skal bli bedre i norsk. Og jeg har jo jobbet mye frivillig. Både i utlandet og her i Norge. Og jeg liker det. Og derfor fortsetter jeg med dette her. Så uavhengig av om jeg hadde tjent masse penger eller ikke, så tror jeg fortsatt at jeg hadde gjort dette her, da. Noen sier Ja, men Carense. Du har så mange videoer. Hvordan kommer du med nye ideer? Uh, og det vil jeg jo si er takket være dere. fordi jeg får jo ofte e-poster eller meldinger eller noe inne på Facebook-gruppa mi eller noe sånt, hvor folk spør kan du lage en video om dette. Karensi, jeg kan ikke si at du har video om dette her. Kan du lage video om det? Og da gjør jeg det. Så det er ikke bare mine ideer. Ja, jeg har mange ideer, men jeg har jo ikke alle ideene. Så jeg er veldig takknemlig når folk kommer med eksempler eller ønsker for ting som jeg skal snakke om, Det setter jeg veldig pris på. Um, når jeg har kommet sånn, på en måte opp på det nivået jeg er på nå, snart 80 000 følgere, så tenker jeg at da har jeg også et ansvar. Da er det ikke bare liksom 'Å, jeg lager videoer, og det er gøy', og sånn, men jeg har også et ansvar for uh, å bruke min posisjon, uh, altså min liksom, stilling der jeg er nå, og bruke den på en god måte. Um, jeg må tenke på hva jeg sier. Um, liksom når det gjelder politikk, og sånn, så må jeg være litt sensitiv på det. Men jeg, dere kjenner meg jo, mange av dere. Dere vet at jeg har jo noen meninger. selvfølgelig. Jeg er bare et menneske, og av og til så vil jeg gjerne si min mening. Det jeg er opptatt av, er jo gjerne det at jeg ønsker at Norge skal bli et godt land for dere å bo i. Og jeg ønsker kanskje også å åpne øynene til Nordmenn som kanskje er veldig skeptiske til innvandrere. Eh, og vise dem hva som er bra med å ha mangfold i samf samfunnet. Altså, Mangfold betyr da eh, forskjellige mennesker, forskjellige bakgrunner, forskjellige kulturer og sånn. Å se at det er en bra ting, det er jo noe jeg er opptatt av. Eh, og så har jeg jo etter hvert sterk påvirkningskraft. Når så mange kjenner meg, og også så mange lærere kjenner til meg Veldig mange innvandrere, mange skoler bruker mine videoer eh, som på en måte undervisningsmateriale. Gir videoen i lekse og sånne ting. Så tenker jeg at det som jeg kommer med her, det har effekt. Og da må jeg tenke på hva jeg gjør her på YouTube, og hvordan det da kan være positivt for eh, dere som ser på, dere som bruker kanalen. Uh, og så tenker jeg jo at um, Jeg håper jo etter hvert at jeg får kontakt også med en del nordmenn som kan være viktige innenfor feltet med integrering, innvandring og sånne ting. Uh, fordi at jeg føler at jeg har ganske mye kunnskap om det. Uh, og jeg har mye kunnskap om dere, hva dere vil, hva dere ønsker. Uh, og jeg vil gjerne at jeg skal kunne formidle det, fortelle om det. Uh, og noe Jeg gjerne vil fortelle om er jo hvor eh, stort ønske mange har eh, når det gjelder det å lære seg norsk. Altså At det virkelig er både motivasjon, eh, læringsglede og vilje til å lære seg norsk. Det vil jeg gjerne at flere nordmenn skal vite. At eh, eh, veldig mange innvandrere har et sterkt ønske om å lære seg norsk. Har et sterkt ønske om å komme inn i samfunnet. Og så tenker jeg også at vi nordmenn har jo også en Uh, oppgave og et ansvar for å ønske folk velkommen inn i samfunnet vårt. ikke sant? Så det er sånn toveis. Noen spør meg Ja, men Karense, hvordan har du motivasjon til å fortsette. Og fortsette? Det er så mange videoer, og du har holdt på lenge. og sånn. Motivasjonen min er først og fremst dere. Uh, dere gjør at jeg har lyst til å fortsette. Dere hjelper meg til å bli bedre. Dere hjelper meg til å uh, ja, komme med nye ideer, uh, skape nye ting. Uh, det er stadig noen temaer som dere ønsker at jeg tar opp, og da gjør jeg det. Og da gjør jeg det med stor glede, fordi at jeg virkelig vet at dere har nytte av det, og det er uh, noe som dere uh, har både behov for og ønske om. Og da tenker jeg at uh, hvis jeg kan gjøre sånn at livet deres blir lettere, at dere har det bedre, at dere lærer mer norsk, at dere føler at dere kan mer om Norge, om samfunnet vårt og sånne ting, så syns jeg at det, det vil jeg gjerne gjøre. Det vil jeg gjerne hjelpe til med. Så det er på en måte mitt bidrag, da. Så jeg går jo ikke rundt og titulerer meg selv som Å, Carense, jeg er YouTuber. Ikke sant? Men mange sier Ja, du er jo YouTuber. Og så sier jeg mm, Ja, jeg er kanskje det. For meg selv så tror jeg, jeg vil bare alltid vil være Carense. Jeg er ikke noen andre enn en det. Um, og de som treffer meg, sier også Du er så jordnær, du er så sånn vanlig. Altså jeg, ja, uh, skal jeg være noe annet enn vanlig? <laughs> um, men jeg skjønner jo det at det er mange som følger meg, og jeg syns jo det er fantastisk. Um, men jeg tenker at det er viktig for meg at dere vet også at jeg, jeg er bare karense, jeg er bare en lærer, jeg er bare en vanlig person. Uh, som har en visjon om at dere skal uh, bli bedre i norsk. Og at dere skal få uh, et bedre liv i Norge hvis dere bor her. Og det er sånn jeg, jeg ønsker fra hjertet mitt, da. Og jeg tror også at dere merker det, at jeg gjør dette her fordi jeg virkelig mener det. Det er ikke fordi at jeg må, eller fordi at det er kult, eller sånn. Men det er fordi jeg virkelig vil. Og det håper jeg uh, skinner igjennom, da. At dere ser at jeg gjør dette fordi jeg selv ønsker det. Så jeg vil bare si tusen, tusen hjertelig takk til alle dere som følger meg. Jeg kommer til å fortsette med kanalen min. Målet i 2021 er å komme opp på 100 000 følgere og 1000 videoer. Så jeg håper jeg klarer det. Men dere må hjelpe meg da, til å komme med ønsker og ideer til nye videoer, sånn at jeg får lagd enda flere videoer. Og så spre ordet videre. Dele kanalen med venner og bekjente, kollegaer, folk som kan ha nytte av denne kanalen. Fordi det er virkelig, jeg mener det, at jeg ønsker at dere skal lære mer i norsk. Og måten dere kan eh, hjelpe andre også til å lære mer i norsk, er å, er å dele det. Fordi dette er jo en kanal som er gratis og for alle, og for alle nivåer. Og jeg ønsker at alle skal bli bedre i norsk. Så jeg, Karense, norsklærer Carense, youtuber, sier tusen hjertelig takk. Og så håper jeg det var litt interessant for dere å høre om hvordan det er å være youtuber. Det er ikke noe sånn glamorøst liv, men <laughs> jeg syns jo det er gøy, da. Det er gøy å holde på med dette her. Så jeg skal fortsette og sier tusen, tusen takk. Og takk for at dere så på denne videoen også. Og vi ses i neste video. Ha det godt så lenge.